Vil det. Med kjærlighetsleken. Hva var det? Ja, altså... Jeg bare måtte beina, så jeg orket ikke det grønne. Hva var det som skjedde? Vi fikk oss å gå rundt og føle på hverandre i et mørkt rom. Og hvis det kom bort en pikk, da måtte suge den. Nei. Nei.